Da vi direkte inne I fyrverkeriutsalget til Sondre Paps Her I Mævra, lavskrikevegen Og Sondre har tatt det seg Og da skal vi ta en Hvordan klær Sondre på seg en jakke? Jakke? Jakke Der vi I mål Sånn Sånn Der, nå Sondre klar for å bli filmet Ja Nå skal vi, Sondre Skal vi Ha topp 5 Og fire, fem. Ja, nå skal vi, Sondre og Paps, ha en helt uoffisiell kåring Av hva vi syns topp 5 produkter Og da har vi tatt hensyn til show Og pris Pris Nemlig Og Sondre, den femte jo da en nyhet av året Og den der Det en Magic Party våres topp 5 Jeg kan ikke holde den her Klarer ikke? Nei, nei, sånn var ikke lov til å ta I fyrverkeri Den koster den nettesum av 249 Den kan handle Derfor synes vi at den fortjente en femteplass Fordi en ganske rimelig batteripakke Fire der altså Og på fjerde plass har vi da Sondre Denne Red Dragon Red Dragon da en batteripakke Til 699 kroner Og den billigste Trekassa På markedet Sjekk den ut Tre Og nummer tre har vi jo da Fjorårets nyhet Naboen Og dere som så på fyrverkerishowet vårt I fjor Så hadde vi faktisk denne naboen Dette en super batteripakke Og til den ettersum av 499 kroner Så denne en suksess I gata Vil jeg tro To Og på andre plass så kjører vi Formula 1 Her det 1 kilo krutt Altså 999 gram krutt til nettepris av 1499 Dette årets, nei ikke årets, men fjorårets bestselger Eller faktisk bestselger gjennom flere år, Sondre Og den som ikke har sett den, stikk inn på Spektra Norge sin YouTube-side Spektra Norge As Har jeg ikke kødde med det? Eller? Nemlig På nummer Fem faktisk Nummer fem Så har vi valgt Spektra Jubileum Spektra Jubileum Der har du en pakke til rett under tusenlappen Og testvinner I fjor og forfjor Og blir det helt sikkert igjen I år Yes Men Sondre, jeg har en underdog Jeg kan ikke avslutte topp 5 Uten å snakke om The Viking Kom her skal jeg vise dere altså Denne her var litt vanskelig å plassere på topp 5 lista våres Men The Viking til bare 999 kroner Den 44 skudd Den jæskla rå altså sånne Hæ? Det jeg ganske sikker på at vi skal teste på nyttårsaften ja. Så det the underdog på våres topp 5 liste fra våres fyrverkeri utsalg her I Mævra Men du Sondre Det meg Hvordan kan Spektra Norge på en måte ha alle disse kule fyrverkeripakkene? Testvinner, bestselger Og så har de en Facebook-side Med færrest likes Det henger jo ikke på greit Nei, det gjør ikke Så dere må gå inn på den andre siden Link I beskrivelsen På Spektra Norge på Facebook Og like siden Ja. Da får du med alle nyheter og alt kult som skjer Og sånn, da det vel bare Ja, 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 ja. Går det an å sette på notification på
Facebook. Lær det. Ja, det er like det. Da får du notifikasjon. Visste det. Trykk liker, abonner, så ses vi. En helt. Kilsa, du vet ikke hva Facebook er. Det er bare Snapchat og Instagram. Ta. Ja.